Da skal jeg få ønske velkommen til dette digitale fagseminaret som vi har kalt Anne-Cath. Wæske 100 år. Bidragsyterne Karen Beate Wold, som cand.philol., forfatter, forsker og tidligere direktør ved Barnebokinstituttet. Hun arbeidet som barnebokkritiker i Dagbladet og var forlagsredaktør for blant andre Anne-Cath. Wæske i Tiden forlag, før hun i 1985 ble leder og senere direktør av Norsk Barnebokinstitutt. Hun var ansvarlig for utgivelsen av NBI-skriftserie, og ikke minst en av to redaktører for årboka Litteratur for barn og unge fra 1998 og til den gikk inn i 2010. Hun har bidratt sterkt til akademiseringen og anerkjennelsen av det barnelitterære fagfeltet, og hun har selv skrevet en lang rekke fagartikler. Hovedverket må sies å være norsk barnelitteraturhistorie. Første utgave kom i 1997, og den tredje reviderte og siste utgaven kom i 2018. Titlen på hennes innlegg Anne-Cath. Wæske, en radiostemme som forandret barnelitteraturen. Deretter får vi høre Anne Helgesen, som forfatter, forsker og teaterviter med doktorgrad i teatervitenskap om figurteater. Siden 2015 har hun vært statsstipendiat, primært for sitt arbeid med figurteater. I tillegg til det barnelitterære forfatterskapet har hun gitt ut boka Teaterhistorien fra en annen kant, europeisk figurteaterhistorie, og biografien Boken Lasson. Neste dag sto hun like fornøyet. Hovedverket serien Drama for barn, teatrets sjel. En vitenskapelig utgivelse av dramatikk for barn. Hittil det kommet 10 bind, hvor man i tillegg til Anne-Cath. Wæske finner dramatikk av Fredrikke Berg, Sverre Brandt, Barbara Ring, Hulda Garborg, Agnar Mykle, Alf Prøysen og Torbjørn Egner. Og det planlagt flere bind. Og i tillegg til det arkeologiske grave og grunnarbeidet hun har gjort, kommer hvert bind utstyrt med gode, grundige og spennende artikler om de respektive forfatterne. Titlen på dagens innlegg Frihet til å være en annen, om skuespilleren og dramatikeren Anne-Cath. Wæske og hennes dramatikk. Agnes Margrethe Bjorvann cand.philol., forfatter, forsker og formidler, og ansatt som universitetslektor ved Universitetet i Agder. Hun har skrevet og oversatt flere bøker for barn og ungdom. Siste tilskudd til hennes bibliografi en biografi for barn og unge om Anne-Cath. Wæske, og denne kom nå til 100-årsjubileet. Hun har gjennom en årrekke skrevet mange fagartikler om barne- og ungdomslitteratur, både vitenskapelige og populærvitenskapelige, og hun har representert i svært mange faglige antologier. Hun har særlig arbeidet med forfatterskapet Astrid Lindgren og med bildebøker. I tillegg til alt dette hun en mye brukt foredragsholder, oversetter og konsulent. Hennes innlegg heter Verdier i Anne-Cath. Wæskes liv og forfatterskap. Og helt til slutt så skal Sofie Arnberg og jeg, Anne-Kristin Lande, som vi forskningsbibliotekarer her på Nasjonalbiblioteket, vi skal snakke om Sett fra lufta, Tiriltoppens nettverk. Og med det så gir jeg ordet til første foredragsholder. Det var en gang et stort, høyt hus som lå inne i en stor by. Fra taket sitt kunne huset se utover alle de andre hustakene i hele byen, og det var det veldig stolt av. Det hadde mange hundre vinduer, og når solen skinte på dem, blinket og glittret i alle vinduene, så det nesten så ut som et Soria Moria-slott. Rett som det var sto det høye huset og snakket med seg selv. Du, verden så stort og høyt jeg sa det. Jeg visst det høyeste huset i hele byen. Også så mye rart som jeg har inni meg. Alle nederst i underetasjen har jeg vaskeri. Og i første etasje har jeg melkebutikk. Og så har jeg heis. Jaha, så fin jeg at jeg har både trapp og heis. Og når heisen går opp og ned, så kiler det så skrekkelig morsomt inni meg at jeg riktig må klukle.
Der har vi henne. Og for de av oss som hørte på dette, på kne, på gulvet, foran radioen, vekker det varme og tillit. Vi er med. Vi husker både Debussys Gollivogs Cakewalk og vennligheten. Og et vennlighetens univers ble vi gjennom årene invitert inn i med Anne-Kat. Vestli. Småbarnstid i 50-årene, det var spade og spann i parken, skruskøyter og aking på kakebokslokk, duringer og bruspulver. Det var melk i melkeflasker og melkebutikker med damer i hvitt. Og så var det radioen. Barnetimen, onkel Laurits og tante Sonny i den store, og barnetimen for de minste. Det var Egner og Prøysen og Anne-Kat. Vestli. Andre barnetimer for de minste tanter skulle ha oss til å reise på oss, riste på oss og klappe takt. Men denne, hun hadde noe å fortelle, for hun var mammaen til Ole Alexander, min første radiokompis. En av følger med på morgenkvisten. Han bodde i leiegården som jeg, med butikk i første som jeg, men han hadde noe som jeg ikke hadde. Heis som kilte huset i magen hver gang den for opp og ned. Men gleden over hornmusikk i gatene eller søppelmennenes fascinerende virksomhet, den delte vi. Det var radioen som skapte fenomenet Anne-Kat. Vestli. Gjennom Barnetimen for de minste fant hun bokstavelig talt den perfekte kanalen for sin mangesidige begavelse. Det hele startet i 1952. Gjennom ulike plattformer og med seg selv utfoldelse på ulike scener holdt hun seg levende for oss i nær 70 år. Det hele startet selvfølgelig lenge før. Anne-Kat. Vestli kom fra en vital familie med flere talenter, men som også møtte motgang. Far døde da Anne-Kat. Var 11 år. Trang økonomi skapte oppfinnsomhet, tilpassingsevne og sosial oppdrift. Viljen til å klare seg og til å gjøre det bra var nok sterk. Forfatteren har skrevet levende om unge dager i sin egen selvbiografi, lappeteppet fra en barndom og nesten et helt menneske. Sans for litteratur og musikk hadde hun med seg fra barndomshjemmet. Mor, tidligere lærer, leste høyt, og farmasøytfaren skrev og ga også ut noen bøker. Selv ble Anne-Kat. Skolert i klaver og sang og stemmebruk. På Lillehammer, der familien bosatte seg etter at faren døde, ble sansen for amatørteater vakt. Den sjenerte jenta fikk sin skjellsettende frihetsopplevelse av å kunne tre ut av seg selv og bli en annen, fri og levende, bli skuespiller. Og det var det hun først ville være. Hun begynte også tidlig å opptre med egne tekster, som hun framførte som monologer. Under krigen i private husforestillinger. Etter krigen var Anne-Kat. Vestli i 5 år ansatt på Studioteatret i Oslo. Hennes nøkterne mor prøvde forgjeves å få henne inn på tryggere baner, men heldigvis for ettertida var hun ett artiumspoeng fra å komme inn på lærerskolen, og på studentfaglinjens kommersielle linje var hun ingen suksess. Det ble klart at menneske Anne-Kat. Vestli måtte gå sine egne veier. Det var radiomannen Laurits Jonsson som hadde det gode grepet om lørdagsbarnetimen. Og det var han som slapp Anne-Kat. Vestli til der. Alt i 1946 med hørespillet Lars Pusekatt og vennene hans lager hopprenn. Vestli viste medieteft etter samtid eller samtidsfornemmelse. Alt her. Sportsreportasjen var en av etterkrigstidas store folkeforlystelser. Her laget hun barnas versjon. I hørespillet spiller hun selv med som reporter. For å forstå den enorme gjennomslagskraften som Vestli fikk, må jeg minne om mediesituasjonen tidlig etterkrigstid. Norge hadde én radiokanal med 12,5 times sendetid helt til 1960. Alle hørte på det samme. Egner, Prøysen og Vestli var entertainere. Svært musikalske var de alle, hver på sitt vis. De slo igjennom over hele landet, hos hele familien, på tvers av generasjoner. Slik bidro de til å utvide barnekulturens rammer. Plasserte den i et kulturelt fellesrom. Radioen samlet Norge, er det sagt. Lørdagsbarnetimen samlet en høstdag i 1953
94% av alle barn og 46% av alle voksne over 16 år. Det var et annet Norge. Men lyttertall for barnetimer for de minste er ikke mindre imponerende. For 1953 viser de 85% av barn mellom 3 og 7 år, og 22% av voksne som hadde anledning fulgte sendingen. Det var barnepsykologen Åse Gruda Skar som lanserte en idé fra Australia om en luftens barnehage for NRK. Lørdagsbarnetimen hadde vært et fast programinnslag fra radioens barndom på 1920-tallet. Før krigen hadde man både guttetimen og piketimen som faste poster. Da 1945 fikk lørdagsbarnetimen ny leder, Lauritz Jonsson, energisk og kreativ. Og fra 1947 fikk han barnetimen for de minste realisert som fast post. Skars konsept for programposten var en slags barnehagens samlingsstund med sang, lek og småhistorier som kunne aktivisere de små lytterne. Et utvalg av småbarnspedagoger og andre var alternerende programledere. Etter hvert ga rammebetingelsene for programmet mer tid, og dermed mer plass til sammenhengende småbarnsfortellinger med musikalske innslag. Da så først Egner sin sjanse og slapp til, og da det fra 1952 ble fast sendetid på 20 minutter 5 dager i uka, kom også Prøysen og Vestli på banen. Det var Lauritz Jonsson som så de nye talentene, slapp dem til, og som dermed åpnet for fornyelse. Et magisk lykketreff at de var tre veritable multitalenter, som mirakuløst nok samtidig fant sin plattform. Slik skapte de mediehistorie med radio først, og i løpet av 1953-54 var alle også ute med barnebøker. Radio ble bok. Det var ikke bare lyttertallene som var høye, opplagstallene også. En som ikke så lett lot seg begeistre av de nye stemmene var Åse Gruda Skar. Som konsulent for Kringkastingsrådet i vurdering av den nye programposten, kjemper hun en tid for det opprinnelige pedagogiske konseptet Luftens barnehage. Hun må innrømme at Egner underholder barna, og at Ann-Kat. Vestli er munter å bli, og at viser kunne fungere bra. Men hun ser ikke nytten av slik fortellekunst. Den er med andre ord ny for henne. Skar vil ha pedagogisk ledelse og tradisjonsformidling, mener at det gir trygghet og realitetsorientering, ikke fantasering. Psykologen lar seg kort sagt ikke sjarmere. Om Ann-Kat. Vestli og Ole Alexander-serien uttaler hun som konsulent: den gutten Vestli forteller om hører til i et Oslo-miljø som er svært isolert, jamvel i hovedstaden, og hans verden er helt ukjent for barn ellers i landet. En uforståelig uttalelse for oss i dag, men interessant, fordi en legger bruddet mellom gammelt og nytt så klart i dagen. Skar er spesielt negativ til Vestli av de tre nye. NRK og Lauritz Jonsson kommer i tvil over for autoriteten. Det vet vi fra Vestlis egen beretning. Men de fastholder likevel det nye konseptet, sterkt støttet av den opplagte publikumssuksessen selvfølgelig, og av Ann-Kat. Selv, som i møte med Lauritz Jonsson sa, og dette er sitert fra selvbiografien: er det barna som har sagt dette? Er det foreldrene? Jeg har fått mange brev, og de sier ikke noe slikt. Nei da, sa onkel Lauritz og så helt fortvilet ut. Jeg har fått beskjed ovenifra her i NRK at de kanskje heller vil ha noen som forteller om barn og dyr på landet. Det som skjedde var jo at Ann-Kat. Vestli, ganske uforvarende, kom til å bryte med norsk småbarnslitteraturs trauste tradisjon for harmoniserende bilder av barn i landlig miljø, norsk natur, i kontakt med dyr. Forutsigbart og trygt. Skars innvendinger illustrerer et brudd i synet på barn og kunst og underholdning. Da Egner og Vestli kom på lufta, ble det opprinnelige pedagogiske radiokonseptet rett og slett lagt dødt. Etterkrigstida hadde åpnet for nye tendenser, subversive og antiautoritære.
forfattere kunne henvende seg til småbarn på nye og andre måter. Inger Hagerup og Sinken Hopp er et par eksempler. I Sverige skapte Astrid Lindgren sin Pippi. De fikk være fabulerende og fantasifulle. Som Egner og Preussen var det, og Vestli var den lekne prosaisten av de tre. Og i skildringen av bymiljø gjorde hun altså et nybrottsarbeid. At tiden var moden for det, viste responsen med all tydelighet. Men det var ikke bare tematisk at Vestli bidro med noe nytt. Det var like mye gjennom tiltalen, henvendelsesformen, som det muntlige mediet la til rette for, altså radioen. Det var skuespilleren med den innlevende Stanislavski-metoden i seg fra tida med studioteatret. Hun levde seg inn i dem og var sine figurer, både Ole Alexander og mor, og alle de andre etter hvert. Hun ville fortelle, få kontakt og formidle opplevelse. Underholde gjerne det. Og skuespilleren brukte sin spesielle stemme. For søt for noen, vennligheten selv for andre. Og hennes måte var ny. Det er skrevet flere masteroppgaver om forfatterskapet, og det er forsket på hennes bruk av muntlig språk, barnespråk, på ordbruk og syntaks, bruk av småord som gjør formidlingen levende og autentisk. Jeg tror på hennes musikalitets og evne til å lytte, framfor alt viljen til å kommunisere, få kontakt. Ikke snakke skrått ovenfra og ned til barna, men snakke med barna. Slik hun også alltid lar de voksne i fiksjonen gjøre det. Det var det den gang sosialdemokratiske tiden Norsk Forlag som sikret seg både Preussen og henne og gjorde radio til bok, til litteratur. Systematisk serie for serie. Bare serien om de åtte ungene og mormor gikk den andre veien. En våken redaktør, Nils Johan Ruud, plukket inn Vestli til Magasinet for alle. Serien gikk som føljetong der, siden ble det radio, og så bokserier. At det i det hele tatt kunne bli bøker av radioserien kom som en overraskelse på Vestli selv, har hun sagt. Da forlaget Tiden henvendte seg. Men en hyggelig overraskelse, at hennes muntlige fortellerform ble til skrift mellom permer. Etter min erfaring med Ann-Cath Vestli ble det ikke gjort store forandringer fra radiomanus til bok. De første fortellingene om Ole Alexander var episodiske. I radioformen var ikke det unaturlig, men siden ble fortellerformen mer sammenhengende, med ulike hovedfigurer. Og langt om lenge skapte Ann-Cath Vestli et helt univers av sin litterære verden. Et Ann-Cath Vestli-univers der alt hang sammen. Alle var gjenkjennelige, i et slags stevne av slekt og venner. Forfatterens fantasifulle grep om navn gir den rene memoteknikk med inngang til alle seriene. Som for eksempel Mons kamerat i trehuset, Hulda nedenunder, Tante rundt omkring, som var 60-tallets husmorvikar, Min hustru Caroline, som var kona til Knerten, Lillemamma, den enslige moren til nettopp Forundringspakken, som ble til Ellen Andrea, og så videre. Tilbake til min barndomshelt Ole Alexander. Hva var det Ann-Cath Vestli hadde å fortelle om? At Ole Alexander bodde i en by, i et høyt byhus, at der var parken en lekeplass, og gatene en verden å utforske. I verden var far, mor og barn, og puddelen, Puffen, pluss besteforeldre, at de voksne lekte med. Hva var nytt med Ole Alexander? Her vil jeg la litteraturhistorikeren og kritikeren Sonja Hagemann si det. Hun som var så fryktet for sin skarpe penn i Dagbladet fra 1945 til 70-tallet. Hun, som er av samme generasjon som Skar, er sjarmert. Eller i hvert fall med på det nye. Med overskriften Radiovenn, da første Ole Alexander-bok kom, gir hun i 1953 skryt for forfatterens evne til å, citert, holde seg innenfor grensene i en 4-5-årings verden. Ole Alexander er hverken særlig rar eller særlig morsom. Han er bare slik en liten gutt er når han får lov til å være seg selv, og når både foreldre og besteforeldre er med på leken. Rett og slett fordi de syns det er morsomt selv. Hagemann er med andre ord åpen for en samtidslitteratur for småbarn. Hun gir riktignok Egner æren for å ha skapt den virkelige intim kunst i disse radiosendingene, som hun sier.
men slår fast at det er Vestlys fortjeneste at hun levendegjør den fantasiverden som blomstrer i portrom og park, på gårdsplass og gate. Citatslutt. Alt i 1953 er det altså slått fast at Anne-Cath Vestlys er nyskapende i norsk barnlitteraturhistorie. Både tematisk og med sin innlevelse i barnas verden. For oss som har studert utviklingen av norsk barnelitteratur gjennom i hvert fall de siste 100 årene som ligger forut for Anne-Cath Vestlys, er fokus på barnets synsvinkel sentralt. Allerede forfattere som Jørgen Moe, Rasmus Løland og Dickens Wilgmeier skapte kunst, litterær kunst som i ulik grad, men med en ny innsikt for sin tid, søkte å se verden gjennom barnets blikk. Anvendt på Vestlys er det fristende å si at hun har barnets synsvinkel. Hun deler den. Og uten den pedagogiske overbygningen som eldre forfattere nødvendigvis hadde. Der ligger magien. Hun er i deres verden. Allerede Hagemann så og anerkjente det. Men Vestlys er samtidig en voksen, med sideblikk til de voksne leserne. For eksempel der hun lar bestefar ordne opp når bursdagsselskapet til Ole Alexander vokser over alle grenser, da hele gata blir invitert med inn. Vestlys sans for de små replikker som finnes der fra første bok, er aldri utleverende. Som da Ole Alexander korrigerer en velmenende voksen slik. Du må ikke si lille venn, for jeg leker at jeg er faren min. Eller inviterer en ny venn med hjem, slik. Vil du bli med opp og se på bestefaren min? Som Hagemann sier, de alvorlige replikkene blir morsomme fordi de er naturlige. Det skal et musikalsk øre, et språkøre til for å skape dette, og det hadde han faktisk. Samhandling mellom barn og voksne er sentralt alt fra første bok. Mange anmeldere har tidlig lest en indirekte foreldreskole inn i bøkene. En østerriksk forsker fra 2000-tallet som har tatt for seg Vestlys litterære univers, peker på at et så moderne begrep som forhandlingsfamilier er realisert hos Vestlys så tidlig som på 50-tallet, nemlig i familien med mormor og de 8 ungene. Mors fortelling til Ole Alexander om barnet som vokser inn i magen er et forslitt eksempel på hva som kunne provosere voksne på 50-tallet. Det samme er historiene, helt sanne, om trusler og utskjelling som fulgte. Ufattelig i dag. Men nesten mer sjokkerende er det at Laurit Jonsson ba Vestlys skrive om på dette da reprisen om Ole Alexander-serien skulle på lufta igjen. Men da satte hun foten ned. Nektet blank noen omskriving. Hun fikk NRK til å kutte reprisen før det famøse avsnittet om babyen i magen nærmet seg. Anne-Cath Vestlys, som sin litterære mormor, kunne være god på salomoniske løsninger. Hvis vi nå løfter blikket og drar en mer overordnet linje gjennom forfatterskapet, ser vi. Det er bybarnets hverdag og relasjonene mellom barn og voksne som er tema fra første serie. Vestlys flytter snart byskildringene fra sentrum til et tettere og mer konfliktfylt miljø i den nyetablerte drabantbyen. Dermed åpner hun tidlig småbarnsboka for samfunnsproblematikk. Snart utvidet hun også familieperspektivet, fra den tradisjonelle kjernefamilien til storfamilien og ulike kollektive og mindre konvensjonelle familieenheter. Mot konvensjonene, ikke minst i bøker for de aller minste, fokuserte hun samtidig på kjønnsroller. Senere utvidet hun perspektivet fra likestilling til integrering. Stadig gjennom radioen først. Og det ble ganske riktig snart mer å la seg provosere av for noen. Det kom nye brev og trusler. I dette svære forfatterskapet på nær 50 boktitler pluss drama pluss teater, TV og sceneversjoner er det vrient å velge sine nedslag. Bøkene om mormor og de 8 ungene utgjør selvsagt et fabulerende tyngdepunkt. Det er der en litterær skikkelse tar form.
Forfatterskapets store personlighet, mormor, blir et sentrum som målbærer essensen av holdninger i det universet forfatteren etter hvert bygde opp. Selv om Ole Alexander for meg er hjertevennen fra barndommen, vil jeg si at det er med serien om Lillebror og Knerten at Vestli gjør meg mest lydhør som leser. Her får norsk barnlitteratur, altså tidlig på 60-tallet, en av sine mest levende småbarnsskildringer. Lillebrorskikkelsen gestalter Vestlys inderligste formidling av barnlig tenkesett, språkbruk og fantasiverden. Samtidig er familietematikken mer problemorientert. Familiens nye hus er for dyrt, far pendler, mor må ta seg jobb, og lillebror blir mye alene. Lillebror tar furukvisten Knerten til fortrolig kamerat. Knerten er lillebrors alter ego, og det skapes dermed en fiksjon i fiksjonen. Vestlys tekster er scenisk baserte med hyppige dialoger. Her har forfatteren skapt seg litterært spillerom. Som i de første bøkene om Ole Alexander handler det om det lille barnets hverdag og det lille barnets utfordringer i møte med nye situasjoner, nye mennesker og nye ord dagen lang. Andre kunne vel også skape trygge barnefortellinger, men Vestli har sitt eget grep om tempo for små barn. Tempo i sin egen beretning, men ikke minst i gjenskapingen av tempo i barneleken og i dialogen. Vestlys tema er ikke at det er vondt for lillebror å være alene når mor jobber, hennes æren er å vise hvordan det lille barnet, med kapasitet, nyere barnelitteraturforskning snakker om det kompetente barnet, med kapasitet skaper om på tilværelsen sin med fantasi og lek og oppfinnsomhet. For eksempel med Knerten. Eller når lillebror gjør seg æren inn til mor som jobber i butikken, enda han veldig godt vet at han burde vente. I Vestlys småbarnsunivers er det mer av engstelse enn barnlig opprør, så Knerten er særlig god å ha som kanal for uro. Lissomkameraten har lang tradisjon som motiv i barnelitteraturen. Gjennom ham kommer både urovekkende tanker fram og forslag til oss. Som der. Lillebror må gå alene hjem i mørket etter besøk hos sin nye venn snekkeren. Kan vi ikke heller gå inn igjen til snekkeren og være der i natt, sa Knerten. Nei, da blir de redde for oss hjemme da, skjønner du, sa lillebror. Kanskje snekkeren kunne følge oss hjem, sa Knerten. Ja, men han fant ikke på det, sa lillebror. Vi kunne finne på det foran vi, sa Knerten. Snekkeren er nok ikke redd for å gå i mørket, sa lillebror, og da tror han ikke at vi er det heller. Forfatteren følger sin lille helt tett, særlig når han er ekstra redd. Som da lillebror måtte krabbe i mørket der på hjemmeveien, og mistet Knerten. Knerten, hvor er du? Sa lillebror. Men Knerten, som var så flink til å snakke ellers, sa ingenting nå. Et fortettet og spenningsskapende lite grep. Eller der lillebror er syk og må være alene hjemme en stund. Han våkner og må lete før han endelig finner Knerten under dyna. Det var godt du var våken, sa lillebror. For nå er vi alene her. Jaha, sa Knerten. Han satt helt stille og var liksom litt genert og kunne ikke finne på noe å si. Og det kunne ikke lillebror heller. Det dirrer litt der. Både Ole Alexander og lillebror har sin kjernefamilie intakt, og som noe selvfølgelig. Men alt i første lillebror-bok lister Anne-Cath. Vestli inn en tankevekker. Et fjærlett anslag til et tema hun skulle videreutvikle med ukonvensjonell varme i seriene som fulgte. I en samtale mellom lillebror og Vesla, som er helt i starten med å bygge vennskap, må hun forklare hvordan hun og faren innretter seg der de bor. Har du ingen mamma, sa lillebror. Nei, ikke en hel en, sa Vesla. Jo, hun er hel altså, men hun bor i England. Og så har hun to andre barn og en annen pappa. Men jeg har en hel farmor. Å, sa lillebror. Storebror Philip har skoleveske, han.
ja, sa Vesla. Og så snakker de ikke mer om det. De er blitt trygge venner. Dette er kompleks familierealisme for småbarn i starten av 60-tallet. Men Vestli avslutter første bok om lillebror i hans egen trygge ramme. I dag, sitert, i dag hadde han jo en hel mamma og en hel pappa og en bror som spilte ludo enda han var så stor. Hvor er knerten, sa mor. Han skal bare hvile litt, sa lillebror. Vestlis blikk for barns situasjon når rammene endrer seg, viser seg altså alt i lillebrorserien. Men en tydeligere og skarpere stemme tas i bruk når forholdene blir stadig mer komplekse. Som med den fjerde serien om Aurora fra 1966. Aurora i blokk Z ble kalt tendensroman for barn med et begrep fra voksenlitteraturen som var nytt i barnlitteraturen. Og husk, vi er da før 68, før 70-tallet. Senere kom det mange bøker i Vestlis spor. Drabantbyliv, kjønnsroller og likestilling blir velbrukte tema, men Anne-Kat. Vestli var pioneren. Mulighetenes univers og vennlighetens alternativ. Det var min overskrift da jeg skulle oppsummere kapitlet om Anne-Kat. Vestli i norsk barnlitteraturhistorie fra 1997. Her ligger også en imøtegåelse av kritikk om falsk harmonisering, idyll og tilsløring. Vestli var magi, er det sagt i disse jubileumstider. Men kritikk har det vært nok av tidligere. Jeg mener at hos Vestli er det samspillet og mulighetene i kollektivet som gir dynamikk til fiksjonen. Det blir iblant glemt når bøkene blir ansett som for enkle og søte at Anne-Kat. Vestlis småbarnsprogram i radio ble til bøker for små barn. Det er viktig å huske at det kan sitte en unge helt alene og høre på, har hun sagt. Alle Vestlis fortellinger er skapt for førskolebarn. Vestli er ingen kritisk realist, men med selve mormorskikkelsen fastholder hun gjennom forfatterskapet en materiell nøysomhet fra etterkrigstida i opposisjon til statusjag og velferd fra 60-tallet og framover. Hun insisterer på mulighetene i sine figurer og i samlivs-, familie- og samfunnsmodellene. Hun har villet skape trygghet og livsglede og åpner ikke for andre konflikter enn dem som finner sin løsning innenfor hennes univers, hennes fiksjonsrammer. Da Anne-Kat. Vestli gikk ut av tiden i 2008, 88 år gammel, kunne det slås fast, mente jeg, og mener jeg ved 100-årsjubileet i år, at Anne-Kat. Vestli ble det 20. århundres mest kjente norske barnebokforfatter. Med sin enkle stil ble hun likevel en av de mest banebrytende. Og kanskje den høyest elskede, nettopp fordi hun nådde så mange så lenge. Først gjennom radioen, så gjennom andre medier og levende framføring. Hun nådde oss med sin egen varme stemme. Jeg er Anne Helgesen. Jeg er redaktør for to bøker med Anne-Kat. Vestlis samlede skuespill. Og da har jeg oppdaget at hun er en fantastisk dramatiker, og det er det få som vet. Men Anne-Kat. Vestli var skuespiller før hun ble dramatiker, og hun ble forfatter fordi hun var skuespiller. Og når hun skrev dramatikk, var hun en eksperimentell forfatter fordi hun kjente teatret så veldig godt. Helt siden Anne-Kat. Var en 8-9 år gammel og fikk prinsesserollen på Speiderbasar på Jessheim, så visste hun at hun skulle bli skuespiller. Og når hun flyttet til Lillehammer, ble hun stjerne i amatørteater der. Og så flyttet hun til Oslo og meldte seg inn på universitetet på fransk. Fordi franskstudentene hadde det aller beste amatørteatergruppa. Det gikk videre til at studentersamfunnet skulle ha en kulturkveld i aulaen, og da ble hun bedt om å lese dikt. Det kunne hun ikke.
Hun kunne bare bruke sitt talent for å være en annen enn den hun egentlig var. Og derfor gikk hun hjem og laget en monolog om en bonde som var i byen og skulle kjøpe kinobilletter til seg og sin kone. Bonden het den monologen. Og den var en stor suksess på generalprøven. Men generalprøven var 8. april 1940. Det ble ikke noen premiere. Det ble okkupasjon i stedet. Men det var sånn at amatørteaterbevegelsen den blomstret under den tyske okkupasjonen av Norge. Og Anne Katt, hun begynte å opptre med sine monologer. Særlig på noe som kaltes for huskonserter. Og det var også flere amatørforeninger som drev med det. Et typisk trekk ved Anne Katts monologer var at hennes karakterer hadde manglende innsikt, manglende selvinsikt. Dramatikerskuespilleren utleverte sine rollefigurer til publikums latter eller medynk eller beundring. Rollefigurene var som barn. Anne Katt skulle senere bringe denne teknikken inn i sin barnelitteratur. Hun lot ofte leserne eller tilhørerne forstå mer enn hovedpersonen. Alle disse monologene ble skapt gjennom improvisasjon. Hun kreerte et kostyme. Hun lekte seg gjennom en idé og en situasjon. Og først etter dette skrev hun det ned. Anne Katt kunne gå inn i den ene rollen etter den andre, og det ble hele forestillinger av det. Slik kunne Anne Katt Skjullerud skape en særegen forestilling. Her er noen av monologene hennes. Bonden var den første, men gjennom okkupasjonen så laget hun mange flere. Vi vet at en av dem het Kona fra Vardåsen, en het Fru Hvem som helst. Og den er den eneste som er trykt. Den står i Anne Katt Vestlis tekster for voksne. Og her er altså en fin frue som tenker at hun er veldig tolerant. Og hun har invitert en ung jente som har hatt tuberkulose. Og hun er engstelig for smitten. Slik vi alle er engstelige for smitten, og da er man kanskje ikke så tolerant alltid. Et lite eksempel fra hennes tekst. Fruen sier til en venninne, kan de begripe at en ung, pen pike som henne kan få noe sånt? Altså tuberkulose? Jeg tror det er kostholdet. Mellom alt sagt har hennes mor aldri vært noen dyktig husmor. Det har hun ikke. Ja, jeg ba Elise til middag her om dagen. Jeg har nemlig ingen fordommer. Legen hennes hadde jo sagt at hun ikke var smittsom. Men jeg tok mine forholdsregler da. Og monologen går videre. Og man får servert alle damens fordommer, det kan jeg trygt fortelle dere. Men dette med monologene førte til at hun ble oppdaget av to skuespillere. Det var Jens Bolling, og det var Liv Strømstedt. Hun ble med i en gruppe med ungdommer som lærte seg skuespillerkunst gjennom Konstantin Stanislavskis metodelære. Han var en russisk teaterteoretiker og praktiker. De kalte seg for Stanislavski-gruppen, og når krigen var over, startet de studioteatret. Det var en kjempesuksess i norsk teater. De hadde blant annet suksess med et stykke som het Byen vår. Og der spilte Anne Katt Vestli, som dere ser i midten på dette bildet. Hun spilte Mrs. Soames, en gammel dame. Og det ble Anne Katts, skal jeg si, skjebne som skuespiller. Hun fikk alle gammeldamerollene. For
Det var veldig mange unge, vakre skuespillerinner I studioteatret. Og de skulle jo ha heltinnerollene. Anne-Kat fikk en helt genuin innsikt I gammel dameroller. Og det vil jeg nok si hun utnyttet både I sine barneromaner og sin dramatikk. For der vrimler det av bestemødre og gamle tanter. Godt voksne damer, og de særdeles kraftfulle. Studioteatret gikk inn I 1950. Og da var Anne-Kat. Vestli allerede I god gang med sin karriere I NRK. Også der startet hun som dramatiker. Hun startet med Lars Pusekatt og vennene hans. Et hørespill I to episoder for lørdagsbarnetimen. Helten altså Lars Pusekatt, og handlingen utspiller seg I idealsamfunnet dyrenes paradisby. Vestli karakteriserer denne serien selv som en et merkelig sammensurium av eventyr og aktuell virkelighet. Og sånn skulle egentlig all hennes dramatikk bli. Et merkelig sammensurium av eventyr og aktuell virkelighet. Første episode I hørespillserien heter Lars Pusekatt og vennene hans. Sendingen startet med en lang fortellersekvens som Lise Fjellstad leste. Etter noen minutter så føyes det inn små hørebilder med talende dyr. Anne-Kat. Vestli spiller selv kjekkassen Lars Pusekatt og sportsreporteren Grisungen. Opplegget at alle dyr med vinger skal gå langrenn, og de uten vinger får lov til å gjøre hopprenn. Det mest rettferdig. Grisungen rapporterer det hele med dypt engasjement. Jeg skal lese et lite utdrag. Hva det med høna? Den legger seg ned! Den legger seg ned! Dompappen går forbi. Gjøken går forbi. Høna legger seg på. Hun har lagt et egg. Og høna sier at egget skal tilfalle den som kommer sist. Nei, det et morsomt hørespill, men aller mest på grunn av Anne-Kat. Vestli og Grisungen. Vestli laget flere som ikke var fullt så humoristiske. Et tett Mango og Anka, og handlet om to barn av taterslekt. Et annet var Fjellet, som handlet om en rasulykke. Nå skal vi komme til hennes helaftens skuespill. Det første var eventyret om Kvikko. Jeg kom på Folketeater I 1953, men det var ikke så mye hennes egen tekst. Fordi Kåre Bing, som jobbet som teatersekretær, han kom med forslaget og hadde ideen om hvordan det skulle være. Og Anne-Kat. Vestlis rolle var å flikke på det hele sammen med Alf Prøysen. Det ble ikke vellykka. Men så ble hun bedt om å jobbe for den nasjonale scenen I Bergen. Der skapte hun først en enakter, som var en dramatisering av historier om Ole Alexander. Den dessverre blitt borte. Teatret har somlet den bort, men vi får håpe at når hennes eget arkiv blir systematisert, så kommer den teksten opp igjen. Men det neste skuespillet, det godt bevart, for det Huset I skogen, og det nok hennes mest populære stykke. Det ble vist både på Oslo Nye Teater og på den nasjonale scene. Siden har den vært vist mange ganger på flere teaterscener, og
Det nok ikke så rart, for det en slags folkekomedie som lett å sette opp, selv om det finnes en antydning av små eksperimenter der også. En liste over hennes scendramatikk viser at hun har skrevet mye, overraskende mye. Vi har allerede nevnt eventyr om Kvikko og Olav Alexander enakteren. Men hun skrev et stykke til om Olav Alexander og en om gjengen fra huset i skogen som var beregnet på barn som skulle sette opp selv. Og det står da i en bok som het Barnas verden. Så kom Ut av trolldommen, Nyfødt Andersen som et dukketeaterstykke og Heksen in Maria og Frank og Fri. Det noe underlig ved hennes bruk av dramatikken midt inne i resten av forfatterskapet. Jeg har en følelse av at hun bruker dramatikken som en slags bro til nye temaer og til å leke seg før hun går løs på dem. Det eksperimentelt og uventet det hun gjør i dramatikken. Og dessverre, mener jeg, så ser ikke teaterne de store mulighetene som finnes i dramateksten hennes. Den gang hun kom med sin dramatikk, så ble barneteatret satt opp etter en enkel mal. Og det passet noenlunde bra for hennes første helaftensstykke, Hus i skogen, i 1959. Men det som skjedde var at når hun var ferdig med det, så var hun også ferdig med mormor og de 8 ungene. Hun begynte på noe nytt. Hun begynte på Lillebror og Knerten i sine nye barneromaner. Det var som hun stoppet opp og tenkte seg om ved å bruke dramatikken. Og det samme gjentok seg ved neste dramatiske tekst. Ut av trolldommen het den, og den ble utoppført i 1965. Vestlig stoppet opp, tenkte seg om. Og året etter at drama hadde hatt premiere, kom hennes neste barnetimehelt, Aurora i blokk Z. Dukketeaterstykket Nyfødt Andersen var et bestillingsverk fra Oslo Nye Dukketeatre og hadde premiere i 1970. Her finnes ikke det nevnte stoppet, og det kanskje nettopp fordi det et bestillingsverk. Men i hennes neste drama oppstår dette fenomenet igjen. Heksen Frank og Fri, Heksen in Maria og Frank og Fri hadde premiere på et Trøndelag teater i 1990. Dette et eventyrspill hvor samfunnskritikken særdeles skarp, og igjen skjer dette rommet mellom to motivkretser som dramatikken da utgjør. Historiene om Kaos og Bjørnar tok slutt året før, nemlig i 1987, og barnetimeheltene Ellen Andrea og mormor kom på lufta i 1992. Det virker som Anne-Kat. Vestli brukte dramatikken til å bearbeide nye tema. I dramatikken så hadde hun en tomleplass og en formmessig frihet som hun ikke unte seg når hun jobba i statskanalen NRK. Vi skal se litt nærmere på noen av dramaene hennes. Først Huset i skogen. Både Anne-Kat. Vestli og Torbjørn Egner sto for noe nytt i forhold til tidlige tiders drama for barn. De første norske barnekomediene hadde gjerne en heltinne og av og til en helt. I mellomkrigstida ble det vanlig med en liten gruppe barn som var hovedkarakterer. Men Egner og Vestli, de skapte på hver sin måte kollektivdrama, der både voksen- og barnerollen får god plass. På et overordnet plan så handlet det om å være sammen og om å få fellesskapet til å fungere. Både i familien og i samfunnet og hos Vestli tas dessuten fortidens tradisjoner og kunnskap inn. Det blir et mylder av jevnbyrdige karakterer,
Og det åpner for mange parallelle handlingsløp. Det gir skuespillene en episodisk karakter. Det første nivået altså familielivet, men så kommer onde samfunnskrefter inn. Mufferne, som skurkene, også fordi de gjør noe muffens. De representerer utbyggere som villige til å bruke kriminelle metoder for å få profitt ut av tomtesalg og boligbygging. Muffernes motkrefter var to nisser som stod for folketro og naturkrefter. Så har vi de gode fene da. Det tre gamle damer i dette stykket. Mormor, bestemor til Olav Alexander og gamle tante Olea. Og de kunne tolkes som tradisjonsbærerne. De var representanter for tidlige tiders sosiale omgangsformer, der gjestfrihet, småprat og selvfølgelig den viktige trylledikken, kaffe, står sentralt. Men det ligger kunnskap bak damenes atferd. Mye kunnskap. Og mormor, hun helt fantastisk med kaffen. Når hun skal straffe mufferne, så blir de ikke servert kaffe. Men helt til slutt i stykket kommer tilgivelse også for dem. De blir arrestert, de skal i fengsel, men før de går i fengsel, så setter mormor over kaffekjelen. Litt nåde, litt kaffe. Hun sier... Nå står en kaffelars på. Ettersom de oppdaget og fakka og helt sikkert skjønne og dumme de har vært, så skal det bli en liten skvett kaffe til mufferne også. Hvilken nåde og tilgivelse står ikke mormor for? Det blir strammere og mer moderne når vi kommer til neste stykke, Ut av trolldommen. Her begynner Anne-Kat. Vestli virkelig å eksperimentere. Nationalteatret hadde tidligere stått for det meste av barnteaterproduksjonen i Norge, og de laget bare juleforestillinger for barn. Men nye offentlige teatre som var opprettet etter krigen, som Oslo Nye Teater, Folketeatret og Riksteatret, de begynte å spille barneteater året rundt. Og Ut av trolldommen et eksempel på dette. Det en hverdagsforestilling. Det handler om vanlige barns problemer. Men vi får en liten dash eventyr og en usannsynlig sammenrøre av absurdistiske inntrykk. Ut av trolldommen, den handler om foreldre som bundet til sine gjenstander. Moren og faren bokstavelig talt lenket fast til eiendelene sine. Bilen, komfyren, vaskemaskinen, radioen, fjernsynet og alle de andre tingene de har investert i. Barneheltene, bror og søster, kjemper for å frigjøre sine foreldre fra deres materialistiske fangenskap. Og de får hjelp av tre gode feer. Disse opptrår selvfølgelig i form av tre gamle damer som tildeles titlene bestemor, faster og moster. De tilhører besteforeldregenerasjonen med sin nøysomhet, fellesskapsfølelse, og de har overflod av tid. På scenen gir dette seg utslag i at de stadig setter seg ned på sine medbrakte køkrakker og tar seg en kaffepause mens de småprater og gir gode råd til bror og søster. Vi har også en skogpatrulje som en slags mellomting mellom barn og feer, og de representerer naturen og friluftslivet. Og så de hjelper til i barnas kamp for å gjenvinne fellesskapet med foreldrene. Skurkene herr og fru Naboa og deres barn Silkepus og Barsken. De superkonsumenter. Scenografien
ble skapt av Johan Vestli, og han fulgte opp dette helt absurde grepet som fantes I Anne Katts tekst. Kjempestore husholdningsmaskiner, både til oppvask, klesvask, klestørk, det fyller hele scenebildet. Dette et stykke med venstre radikal tendens. Og det som Anne-Kat. Vestli forskutterer radikaliseringen I norsk kulturliv. Og derfor var det ingen som la merke til det. Det ble oppført som et ganske tradisjonelt eventyrstykke, bortsett fra Vestlys scenografi da. Deretter kommer som nevnt Nyfødt Andersen og Rampegutt. Jeg skal gå raskt over den produksjonen. Det var altså dukketeater, og det var med hanskedukker, og det også spesielt I forhold til datidens dukketeatertradisjon, det hun gjør med det, men heller ikke det ble realisert på scenen. Jeg foretrekker å slutte den ene omgangen med Heksen in Maria og Frank og Fri. Skuespillet fylt med eventyrfigurer, både de velkjente norske, men også fremmedartede fra andre kulturer. Når de utenlandske eventyrfigurene slår opp telt I den norske fjellheimen, så blir våre norske troll både nysgjerrige og redde. Heksen in Maria sørger for å gi næring til redselen mellom kulturene. Det ender nesten I krig, men den nysgjerrige trollgutten Frank og Fri går I dialog med de fremmede og knytter vennskap, og han sørger for at eventyrkulturene kan leve I fred med hverandre. Vestlys budskap om toleranse og inkludering svært tydelig I denne dramateksten. Da stykket ble satt opp på Trøndelag Teater, ble det sett som en helt uproblematisk moralisering og en lite kontroversiell dramatikk. Jeg tror akkurat det hadde vært ganske annerledes I dag. Skuespilleren Hans Jakob Sand, som spilte Frank og Fri, forteller at teamet som gjorde denne oppsettingen så på drama som et søtt og ufarlig julestykke for barn. Anne-Kat. Vestli var til stede noen dager I prøvetiden, og de unge utøverne fikk forsterket dette inntrykket på grunn av hennes alder og vennlige vesen. Og mottagelsen av stykket samsvarer med disse iscenesetternes opplevelse og intensjoner. Astrid Slettbakk I VG skriver for eksempel: «En liten moraliserende pekefinger kan ha sin sjarm, I hvert fall når den sitter på Anne-Kat. Vestli. Da moraliseringen I hvert fall godlint. Og det med glad, fargesprakende fantasi at hun ivrer for et fargerikt fellesskap I sitt aller nyeste barnestykke.» Jeg får nesten lyst til å frese. Ja, dette stykket bygger på tradisjonskultur og forutsetter at det tradisjonelle fra ulike kulturer møter hverandre. Men eksperimentet til Vestli, det består I at disse kulturene skal eltes sammen. Og bli noe nytt, det kan bli spennende teater. Men Trøndelag Teater forsøkte ikke på det en gang. Norsk eventyrstil, det kunne de. Og den ble stående sammen med en kjedelig og hjelpeløs gjengivelse av fremmede kulturers eventyr. Etter å ha blitt kjent med Vestlys dramatikk, føler jeg behov for å komme med en oppfordring. Slipp dramatikeren Anne-Kat. Vestli fri, vil jeg si til Norsk Teater. Ta hennes eksperimenter på alvor. Da vil vi oppleve
at hun også en stor forfatter på dette feltet. Mitt navn Agnes Margrethe Bjorvann, og jeg vil starte med å takke Nasjonalbiblioteket for muligheten til å holde et foredrag om Anne-Cath Vestli nå i selveste 100-årsjubileumsåret. Et 100-årsjubileum, det jo en anledning til både å feire, men også å stoppe opp og tenke. Tenke på jubilanten selvsagt, men særlig på hva jubilanten har gitt oss, som vi kan ha glede av her og nå, eller som vi kan huske på å ta med oss inn i framtida. Og derfor så har jeg valgt å snakke om verdier i Anne-Cath Vestlis liv og forfatterskap. Og bare til orientering før jeg går videre, når ikke annet spesifisert på lysbildene mine, så det Hans Jørgen Sandnes, som dere ser her, altså Anne-Cath Vestlis nåværende illustratør, som står for bildene. Og bildene hentet fra biografien vår om Anne-Cath Vestli, som kom ut i januar 2020. Men tilbake til verdiene. Og jeg tenker at Anne-Cath Vestlis verdier selve fundamentet for hele dette store forfatterskapet på over 50 bøker. Mange av hennes verdier egentlig en selvfølge for oss i dag, men sånn har det ikke alltid vært. Og Vestlis verdier kunne jeg snakke om veldig, veldig lenge, men de neste minuttene så skal jeg i hvert fall gi dere noen små smakebiter av det jeg mener noen av hennes aller viktigste verdier. Og jeg starter med barnesyn. Og den enorme verdien som Anne-Cath Vestlis syn på barn har hatt. Både for utviklingen av barnelitteraturen, men også i samfunnet mer generelt. Det jo sånn at noen ganger så går litteraturen i takt med samfunnsutviklingen. Og andre ganger så henger litteraturen kanskje litt etter. Og atter andre ganger så dukker det opp nytenkende og modige forfattere som sørger for at litteraturen går foran og viser vei. Og når det gjelder barnesyn, så tilhørte Anne-Cath Vestli så definitivt den siste kategorien som går foran og viser vei. Tidlig på 1950-tallet, da Anne-Cath Vestli for alvor begynte å skrive, så var Norge preget av et barnesyn som sa at barn skal ses, men ikke høres. Og et sånt barnesyn finner vi ikke i Vestlis bøker. Hennes barn kompetente, de medvirkende og de medbestemmende. Vestlis barnesyn tror jeg, identisk med hennes menneskesyn mer generelt. Møter jeg et barn, så møter jeg et menneske, sa Anne-Cath Vestli. Og hennes menneskesyn mer enn noe annet preget av respekt. Mennesker skal vise hverandre respekt, uavhengig av alder og stand. Denne respekten som Anne-Cath Vestli hadde for andre mennesker var tydelig til stede når hun fortalte i barnetimen for de minste. Og den kommer tydelig fram i barnebøkene hennes. Hele forfatterskapet handler jo om vennskap, fellesskap og samarbeid. Små konflikter og utfordringer løses i fellesskap, og likeverdige vennskap inngås. Uavhengig av om man barn eller voksen. Lillebror og snekkeren, tullemor og guro, pappa og Aurora, mormor og Morten Minstemann, mormor og Ellen Andrea, eksemplene mange. Og gjennom disse vennskapene på tvers av generasjoner, så viser Anne-Cath Vestli oss verdien av å ta barn på alvor som likeverdige medmennesker. Vestlis barnesyn og hennes respekt for barn innebærer også en forståelse av at man aldri skal lyve for barn. Som barn hadde hun selv opplevd hvor usikker man kan bli når de voksne, sikkert i beste mening, holder tilbake viktig informasjon. Barn trenger informasjon for å forstå.
Da trenger, de trenger at vi voksne tør å fortelle sannheten, og at vi forklarer på en måte som barn kan fatte. Og derfor var Vestli beinhard på at man aldri skal narre eller lyve for barn. Hun visste nok veldig godt at hun ville provosere da hun i beste sendetid på radioen avslørte at babyer ikke kommer med storken eller kan kjøpes på landet. Og at moren til Ole Alexander Filibombombom faktisk hadde en baby inne i magen sin. Til tross for sinte brev fra utallige foreldre, drapstrusler og debatt på Stortinget utløst av Anne-Kat. Vestlys sjokkerende avsløring av sannheten, så sto hun på sitt. Man skal ikke narre barn. Og hun skrev også den satiriske teksten «Barnetime for de voksne». Om lille Anton som skal bli storebror og som får servert fra voksne den ene løgnhistorien etter den andre om hvor babyene kommer fra. Men som så til slutt møter en annen liten gutt som vet hvordan det egentlig er. Nemlig at babyene ligger inne i moren sin, og når de kommer ut så er de helt ferdige med øyer og nese og ører og allting. En åpenbaring som får lille Anton til å sukke. Tenk om det kunne vært så enkelt. Teksten «Barnetime for de voksne», det er en tekst som tydeliggjør både hvor dumt vi voksne kan oppføre oss når vi undervurderer barn, og hvor mye lettere det er for barn å takle sannheten, enn alle de dumme løgnene som vi voksne kan finne på å lire av oss. Så når Vestli av og til blir beskyldt for å ha et pedagogisk prosjekt i bøkene sine, så sier jeg at ja, det har hun kanskje, men i så fall prøver hun ikke å oppdra sitt barnlige publikum. Hun prøver å oppdra oss voksne. Et godt eksempel på dette med å oppdra oss voksne, det finner vi i den første Guro-boka fra 1975. Som dere sikkert husker, så bor Guro og mor på et pensjonat mens de leter etter et sted å bo, og der blir de kjent med Tullemor. Og av Tullemor får Guro dokkene Valdemar og Kristine. Men på pensjonatet der bor også Lillen, den meget skeptiske venninnen til Tullemor. Og en dag så beskylder Lillen Guro for å ha stjålet dokkene til Tullemor. Guro blir fryktelig lei seg, naturlig nok, og det er da Tullemor tar Lillen til side og sier følgende på en meget bestemt måte. Og jeg siterer. Lillen, hvis du nå ikke øyeblikkelig går inn og sier om forlatelse til Guro, vil jeg ikke snakke mer med deg, i hvert fall ikke i dag, og det kommer til å ta lang tid før jeg vil se deg igjen. Skal jeg be om forlatelse til et barn? Sa Lillen. Det er nettopp det du sa. Det er nettopp det du skal, sa Tullemor. For riktig nok skal vi be hverandre om unnskyldning, vi voksne, hvis vi har gjort hverandre noe vondt. Men har du sagt noe riktig galt til et barn, da skal du be ekstra pent om forlatelse. Jeg tør påstå at Anne-Kat. Vestli i stor grad har påvirket vårt syn på barn og barneoppdragelse i Norge. Og ikke minst også vår forståelse av barn og barns måte å være i verden på. For hennes barnesyn og forståelse for barns erfaringshorisont førte til at alle hennes bøker er skrevet med et tydelig barneperspektiv. Vi ser verden med barns blikk, og gjennom dette blikket tror jeg at vi voksne har lært og fortsatt kan lære mye om hvordan barn tenker og opplever verden. Og gjennom mormor-karakteren så lærer vi at det kanskje ikke er så dumt hvis vi voksne også prøver å bevare noe av dette barnlige blikket på verden. Mormor, hun er jo strengt tatt en voksen person. Men tross sine mange år og lange livserfaring, så opplever mormor verden på en like konkret måte som veldig mange små barn gjør. I hvert fall i en del situasjoner.
Det aller tydeligste eksempelet kanskje det som en av mine favorittscener I den første boka om mormor og de 8 ungene I byen. Dere husker sikkert at gamle mormor, som bor på et gamlehjem ute på landet, hun kommer på besøk til mor og far og de 8 ungene mens de enda bor I byen. Og det litt av et kultursjokk for mormor med både tog og trikk og så mange biler. De 2 første dagene så vil hun faktisk bare sitte ved vinduet og telle biler, men etter noen dager så blir hun så trygg at hun våger seg ut på en trikketur sammen med Millie og Mona. Og etter det så blir hun faktisk så modig at hun våger seg ut på egen hånd. Og det da hun møter julerispen I et butikkvindu. Den ligger og skinner og blinker til mormor hver gang hun går forbi. Og hun kan stå en hel formiddag og bare se på julevispen og drømme om hvordan det vil være å komme tilbake til gamlehjemmet med en julevisp som hun kan lage eggedosis med. Det bare det at mormor ikke har mer penger enn det hun trenger til togbilletten hjem. Men så en dag blir fristelsen for stor. Hun tar med seg pengene på sin daglige tur for å hilse på julevispen I vinduet. Hun skal absolutt ikke handle, men det hadde jo vært veldig gøy å se litt ordentlig på den julevispen inne I butikken. Så hun går inn og stiller seg I kø, og så kan vi lese. Og da siterer jeg. Til slutt var det mormors tur. «Det var denne julevispen da», sa mormor. «Et øyeblikk», sa butikkdamen, og klatret opp på en liten gardintrapp og kom igjen med en eske. Og opp I den esken lå det en julevisp. «Nei, det var ikke denne», sa mormor. «Jeg mente den som ligger I vinduet der», mormor pekte. «Ja, men det jo akkurat samme slags visp det», sa damen. «Ja, men jeg vil nå helst ha den jeg har gått og sett på, jeg da», sa mormor. «Så gjerne for meg», sa damen litt snurt. «Men det altså akkurat samme vispen.» Mormor sa ikke noe mer, men hun så bestemt ut at butikkdamen gjorde som hun sa og gikk og hentet den som lå I vinduet. «Vær så god, her den. Nå skal vi finne den esken som hører til.» Hun begynte å pakke den inn, og mormor fikk seg ikke til å si at hun bare hadde tenkt å se på den. Hun måtte nok ta den, ja, når butikkdamen var så sikker på at hun skulle ha den. Hun trakk opp pengeposen sin og betalte. Da hadde hun akkurat 3 kroner igjen, og det var ikke nok til togbilletten, nei. Men nå var det ikke noe å gjøre ved det. Julevispen var hennes den, så sikkert som hun sto her. Akkurat som for små barn, så det ikke likegyldig for mormor hvilken julevisp hun får. Det julevispen I vinduet som hun har fått et forhold til. Det den som blitt en venn for henne. Akkurat som trepinnen Knerten blir en venn for lillebror. Og hele veien hjem fra butikken så sier mormor inni seg, «Jeg har fått julevisp! Jeg har fått julevisp!» Akkurat som små barn kanskje ville gjort. Noe som aldri slutter å imponere meg når jeg leser Anne-Kat. Vestlys bøker, og spesielt hvis jeg leser høyt for barn, det I hvor stor grad hun forstår barns erfaringshorisont. Hvordan barn tenker, hvordan barn føler, hvordan barn opplever verden. Hun forstår hva barn opplever som humoristisk og spennende, noe som ikke alltid det som voksne synes humoristisk og spennende. Det kanskje ikke så mange voksne som synes det gøy når man leser om hvordan heisen I det høye huset til Ole Alexander kiler inne I magen til huset når heisen går opp og ned. Dere husker kanskje at Ole Alexander han ute og handler for moren sin, men da han skal hjem så han for lav til å rekke opp til riktig etasjeknapp I heisen. Så derfor så kjører han opp og ned og opp og ned. Vi voksne skjønner ikke alltid denne humoren hvis vi leser alene, men barn som I likhet med mormor har en mye mer konkret verdensforståelse enn voksne, de skjønner hvor gøy dette
De elsker den naive beskjelingen der hus og heiser og lastebiler og julevisper og knerten og ovnsrøret og andre dyr får menneskelige egenskaper. De elsker det, og de ler ofte høyt. Vestlys måte å bruke barneperspektivet på har ikke bare påvirket vårt barnesyn, det har også endret norsk barnelitteratur på en slik måte at dagens norske barnebokforfattere, bevisst eller ubevisst, skriver på en annen måte enn de ville gjort hvis vi ikke hadde hatt Anne-Cath Vestlys bøker som en nasjonal kulturskatt. Og Vestlys påvirkning på norsk barnelitteratur gjelder ikke bare hennes barnesyn og hennes gjennomførte barneperspektiv. Det gjelder også det jeg ser på som en annen verdi hos Anne-Cath Vestly. Nemlig det å bidra med nyskapende temaer og motiver, og det å bryte tabuer. For eksempel å skrive om barn som bor i storbyen. Noe som var nok så uvanlig da Vestly debuterte med Ole Alexander Filibom-Bom-Bom i 1953, og som hun også fikk kritikk for. Og selvsagt, som allerede nevnt, tabuet med å avsløre hvor babyene kom fra, men også det å ta opp andre banebrytende temaer som flyktningers rettigheter og homofiles menneskeverd. Og hun var opptatt også av å ivareta barn som har foreldre som sitter i fengsel, så som Kjartan i boka Monrad tenker fra 2002. Hun var opptatt av at vi ikke må lyve til barn i Kjartans situasjon om hvor foreldrene egentlig er. Og selvsagt var hun en foregangsperson når det gjelder framstilling av likestilling i barnelitteraturen. Blant annet fordi hun var provosert av en samtale mellom noen høye herrer på radioen som snakket om at de aldri ville trille barnevogn, for det var kvinnfolkarbeid. Så begynte Anne-Cath å fortelle om Aurora, som har en pappa som steller hjemme og triller barnevogn med den største selvfølge. Og om Guro, som har en mamma som blir vaktmester til tross for at ingen tror at ei dame kan klare den jobben. En annen viktig verdi i Anne-Cath Vestlys forfatterskap er tålmodighet. Både i møte med andre mennesker, men også når det for eksempel gjelder å lære seg nye ting. Mennesker skal leve sammen, ikke bare ved siden av hverandre, mente Anne-Cath Vestly. Og derfor brukte hun også mye tid på dialogene i bøkene sine, på hvordan personene prater sammen. Og dialogene, de er stort sett preget av tålmodighet. At man har tid til å lytte og tid til å forstå. Jeg tror ikke at noen som leser Anne-Cath Vestlys bøker kan unngå å legge merke til hvor tålmodige og forståelsesfulle personene hennes er. Ikke bare de voksne, men også barna. De aller fleste er også uvanlig snille med hverandre. Alle bidrar med det de kan. Akkurat på dette punktet så har jo Anne-Cath Vestly fått en del kritikk. Kritikk for å være for idyllisk. Men dette var helt bevisst fra hennes side. Hun ønsket å skrive for de barna som ikke har noen trygge voksne rundt seg. De som kanskje satt alene og hørte på radioen eller satt alene og leste. Hun ville vise disse barna hvordan verden kan være. Eller burde være. Denne tålmodigheten som er så framtredende i forfatterskapet innebærer at ting nødvendigvis ikke er så lett. Det er få ting som kommer av seg selv. Bare tenk på da mormor skal ta sertifikatet. Det er en prosess som krever øvelse og ekstreme mengder tålmodighet. Anne-Cath var veldig opptatt av at vi mennesker, uansett alder, har godt av å øve på ting. Og øvelse er jo en tålmodighetsprøve for mange av oss. Da Guro fikk fiolin i julegave av tullemor og bestefar Andersen, da måtte Anne-Cath vite hvordan man holdt en fiolin, og hvordan det var å lære å spille. Så da fant sønnen hennes Håkon, som også er musiker, en fiolinlærer til henne. Og så kunne Anne-Cath og Guro lære å spille samtidig.
og begge to øvde flittig og nok så tålmodig. Som godt voksen så begynte Anne-Kat å øve på å tegne. Når hun for eksempel gikk på en av sine mange turer i Østmarka, så hadde hun med seg papir og blyant og satt seg på en benk for å øve. Og derfor så var hun også fast bestemt på at hun selv skulle illustrere sine egne bøker etter at ektemannen Johan gikk bort i 1993. Det var jo alltid han som hadde laget bildene i hennes bøker. Tålmodighet og det å øve på noe er verdier som det verdt å ta med seg i en verden der alt skal gå så utrolig fort, og vi helst vil være verdensmestre første gang vi prøver på noe nytt. Til slutt så vil jeg si litt om verdien av nøysomhet og arbeid. For i Vestlys bøker så samarbeider små og store om samme sak. Hvis foreldrene mangler penger, så bidrar for eksempel barna med sine sparepenger. Og her er det direkte paralleller mellom bøkene og Anne-Kat. Vestlys eget liv. For da hun og mannen Johan kjøpte seg hus på Bøler i 1959, ja, da lånte de 8000 kroner av eldstesønnen Jo. Penger som mormoren hans hadde spart opp til han gjennom flere år. Den gjennomgående nøysomheten medfører mye glede over å spare til det man ønsker seg. Og det er en form for glede i å lengte etter det å få sin egen sykkel, eller det å bruke kasser som møbler mens man sparer til å få en ordentlig sofa, så som de gjør hjemme hos Aurora. Denne nøysomheten er fremmed for mange norske barn i dag. Kanskje så skal vi si heldigvis, men i all vår overflod så har vi også frarøvet barna våre mye av gleden over å ønske seg noe og måtte vente til en spesiell anledning med å få det man ønsker seg. På den andre side så har denne sparinga og nøysomheten, og dermed også Anne-Kat. Vestlys forfatterskap, fått en ny aktualitet i våre dager. For antall fattige barn i Norge som vil kunne kjenne seg igjen i Vestlys tematisering av nøysomhet og arbeid, den er nå stigende. En del av Vestlys univers med all sin tålmodighet og nøysomhet og felles arbeidsinnsats kan kanskje virke litt gammelmodig på en del av oss i dag. Og med jevne mellomrom så er det noen voksne som beskylder Vestlys bøker for å være utdaterte. Det vi da skal huske på, det er at barn opplever bøkene på en annen måte enn oss voksne. Og at vi derfor skal være varsomme med å sensurere eller utelukke dem på barns vegne. For barn så kan det oppleves som eksotisk og annerledes og dermed også spennende og frydefullt å lese om noen som lever på en annen måte enn slik de fleste av oss lever i dag. Barn i dag kan synes at det er fascinerende når faren til Aurora koker bleiene til Sokrates, og det står i boka at bleiene koker over, eller noe så sjokkerende som at man ikke har sin egen telefon, men faktisk må gå til en telefonboks og kanskje til og med stå i kø for å ringe. Hele Anne-Kat. Vestlys forfatterskap er preget av et forbildelig barnesyn. Respekt for alle mennesker, et slags budskap om at alle mennesker fortjener en ny sjanse i livet, nøysomhet, fellesskap, samarbeid, vennskap, nærhet, raushet, fantasi og hverdagens magi. Viktige verdier som også dagens oppvoksende generasjon fortjener å få innblikk i. Og som de kan få innblikk i gjennom Anne-Kat. Vestlys rikholdige forfatterskap. Bøkene, filmene og ikke minst lydbøkene. Jeg håper at alle vi som selv har vokst opp med Anne-Kat. Vestlys vidunderlige fortellerstemme, kan være med på å gi dagens barn den samme opplevelsen. Jeg vil avslutte mitt foredrag med å ønske dere alle et hjertelig godt jubileumsår for Anne-Kat. Vestly, for en forfatter som har satt dype spor
og som har bidratt enormt til at dagens norske barnelitteratur har blitt så modig og mangfoldig som den har blitt. Takk for oppmerksomheten. Jeg heter Sofie Arneberg og forskningsbibliotekar her ved Nasjonalbiblioteket. Som siste post i dag så skal vi presentere et Vestli projekt som vi har arbeidet med. Ann-Kat. Vestli skrev, som vi vet, mange barnebøker. Det ble stort sett en i året mellom 1953 og 2004. Den eneste lille pausen var de fire årene mellom 1988 og 91, etter kaosbøkene og før bøkene om Ellen André. Men da skrev hun selvbiografi, så noe avbrekk var det ikke. De fleste som har lest mange eller alle bøkene har en formening om hvordan de ulike seriene egentlig henger sammen. Både kronologisk, geografisk og ikke minst hvem som med hvor. Vestli bruker imidlertid et fortellermessig grep som kanskje dristere enn man skulle tro om man bare tenker på bøkene som en samling lukket eller avsluttede serier. Men barn liker å forstå sammenhenger som ikke blir forklart, og gjøre seg noen egenoppdagelser og glede seg over et forfatterskap som så tro mot personene sine, men allikevel tillater seg å stokke litt om og blande og introdusere og hente fram personer fra de andre seriene. Og det et viktig poeng at dette foregår over veldig lang tid, som man så av bildet, helt fra 1953 til 2004. Det vi vil gjøre, som vi skal demonstrere nå, å bruke digitale verktøy til å undersøke alle disse navnene og spørre hvordan henger det egentlig sammen med alle disse menneskene. For eksempel mormor med på en eller annen måte i alle seriene? Hvem hører til hvor? Og hvor møtes alle menneskene i Vestlis bøker? Hun har et veldig stort persongalleri, eller har hun det, eller det få mennesker som bare får nye roller i andre fortellinger? Det vi ville se litt nøyere på. Bokhylleavtalen mellom Nasjonalbiblioteket og opphavsrettsorganisasjonen Kopinor ble lansert i 2009 og gjort permanent i 2012. Den går i store trekk ut på at Nasjonalbiblioteket kan digitalisere og tilgjengeliggjøre bøker som gitt ut i Norge. Og vi heldige som har fått denne muligheten, og det faktisk ikke noe annet land som har hele den nasjonale litteraturen tilgjengelig på helt samme måte som vi har nå. Nå jo riktig nok et lite land, og det hjelper selvfølgelig til. Men det betyr at vi har en stor samling digital tekst, en halv million bøker, i tillegg til aviser, lydopptak, kart og mye annet, som både forskere og alle andre kan arbeide med. Man kan for eksempel se på forekomster av utvalgte ord i store tekstmengder, hvordan språket har forandret seg opp gjennom årene. Man kan undersøke skrivemåter hos store grupper forfattere innenfor en sjanger eller i en bestemt periode. Eller prøve å finne ut hvem som står bak et anonymt forfatterskap ved å sammenligne tekstene med andres. Alt dette kan gjøres på en måte man ikke kommer i nærheten av ved vanlige tekststudier, nettopp fordi materialet så overveldende stort. Det som vi har tatt med oss i dag et eksempel på hvordan man kan arbeide med den digitale samlingen. Planen altså å vise hvordan persongalleriet ordnet i Vestlysserier sett fra lufta. Til dette så har vi fått hjelp av kollegaene våre Lars Jonsen og Yngvild Beyer. Og jeg skal bare beskrive framgangsmåten kort før Anne-Kristin Lande kommenterer funnene. Det første vi gjorde var å sammenstille to navnlister. Den ene var generert digitalt og var et uttrekk av alle navnene som dukker opp i bøkene. Den andre var vår egen manuelle liste. Og så har vi undersøkt hvordan personene fordeler seg i seriene, men også hvor ofte eller sjelden de dukker opp, og dermed hvor sentrale de til enhver tid er. Og gevinsten ved å gjøre det på akkurat denne måten, den todelt. Så for det første kan man gjøre noen oppdagelser, fordi man blir vist strukturer og sammenhenger man ellers ikke ville ha sett. Og det andre at det gir oss muligheten til å visualisere et kjennetegn ved forfatterskapet som vi mener viktig. Da gir jeg ordet til Anne-Kristin Lande. Hei, jeg heter Anne-Kristin Lande og forskningsbibliotekar her på Nasjonalbiblioteket.
Vår tese at alle Anne-Cath Westlies bøker på en eller annen måte henger sammen. Hun etablerte 7 forskjellige serier når vi samler bøkene om Ellen Andrea og småtassene i en. Det startet med Ole Alexander, fortsatte med Mormor og de 8 ungene, Lillebror og Knerten, Aurora og Sokrates, Guro, Kaos og sluttet med Ellen Andrea og småtassene. I bøkene finner man forbindelseslinjer både mellom personer og steder. Hovedpersonen i noen serier kan opptre som bifigurer i andre og omvendt, og noen personer viktige gjennomgangsfigurer i flere av seriene. Disse sporene som ble lagt ut i teksten bidro i hvert fall for meg til å skape en nysgjerrighet til historiene, noe som igjen gjorde bøkene til større enn seg selv. Her ble man deltaker i og del av et stort og frodig fellesskap. Gjenkjennelse og det å oppdage sammenhenger skapte både leseglede og lesefryd. Som sagt, vi har plukket ut alle personer som opptrer med et personnavn, med noen få unntak. Det viktigste unntaket her selvfølgelig mormor. Med henne finnes det bare en av. De som omtales med fellesbetegnelser som mor, far, mamma og pappa, bestemor og bestefar, faller derfor utenfor denne undersøkelsen. I denne sammenhengen ville det ha vært umulig å skille den ene moren eller faren fra den andre. En av grunnene til at dette verktøyet kan være interessant å bruke på dette spesielle forfatterskapet størrelsen og omfanget, og ikke minst det at alt finnes digitalt tilgjengelig. I tillegg kommer det at det veldig sjelden at Anne-Cath Westlie gjenbruker et navn. Det skjer bare noen svært få ganger. Men vi har funnet 3 navn som opp gjennom årene har blitt skrevet forskjellig. Britt Karen, Auroras venninne, opptrer som Britt Karen med dobbelt T hos Guro. Og Georg, Marens kjæreste, heter Georg uten E i Ellen Andrea-bøkene. Og Hulda og Henriks datter skrives både som Anna Ophelia med og uten bindestrek og med PH. Det er også greit å minne om at det hele boka som digitalisert, med kolofon, paratekster og det hele. Dermed kommer oversikten over de forskjellige titlene listet opp foran i bøkene også med. Noen ganske få personer kjent under 2 navn, som lillebror som egentlig heter Andreas, forundringspakken som får navnet Ellen Andrea, og hun som kalles lillemamma hos lillebror og knerten, hun kalles Siri-mamma hos Ellen Andrea. Vi har registrert personer i den serien hvor de dukker opp første gang. Det gir oss denne oversikten. Her ser dere navnelisten, og i kolonnene bortover vises de forskjellige seriene kronologisk. For de av dere som alt har sett utstillingen, så vil dere se at disse kolonnene har fått den samme farvekoden som serien har oppe i utstillingen. Der hvor fargen har blitt litt svakere, betyr det bare at ikke det så mange treff. Men før vi splitter opp mer på de enkelte seriene, så det bare å fastslå at vinneren her, det vil si den som mest omtalt av alle, naturligvis mormor. Hun kommer til byen i 8 små, 2 store og en lastebil, og siden hun mer eller mindre til stede. Den viktigste rollen spiller hun selvsagt når handlingen lagt til hus i skogen eller til Tiriltoppen. Tilsammen treffer vi henne 4554 ganger. Ole Alexander ser ut til å være den eneste som i kraft av seg selv dukker opp i alle seriene, selv om ikke helt sikker på hva han gjør sammen med lillebror og knerten. I de senere seriene så han en viktig deltaker som venn, og ikke minst med sitt Ole Alexander Woody-Ban. De med flest treff etter mormor naturligvis nok alle hovedpersonene. Ole Alexander, lillebror, Aurora, Guro, Kaos og Ellen Andrea. Men nå har jeg ikke tenkt å gå ned i absolutt alle detaljer, selv om det hadde vært fristende. Her på Mormor og de 8 ungene-seriene så kan dere se på den røde kolonnen. Den som helt klart nevnes oftest mormor, og som en god nummer 2 kommer Morten. Deres nærhet og forhold kommer altså klart til syne også i tallene. Men for å se videre bortover raden her på mormor, når hun dukker opp hos lillebror og knerten, så handler det om kolofon. Men hos både Aurora, Guro og Kaos, så opptrer hun som en viktig biperson. Når det tar helt av, vi kommet til Ellen Andrea og småtassende bøkene. Da blir det tydelig at i denne siste serien blir hun mer som en hovedperson å regne ved siden av Ellen Andrea selv. De blir både bestevenner og reisevenner.
Når Morten får så mange treff både i Guro-bøkene og i Ellen Andrea-bøkene, så handler det om noe så søtt som at han har forelsket seg i Aurora. I mormorbøkene treffer vi også på en biperson som dukker opp i flere av seriene, og det er Olea, Henriks gamle tante Olea. Når hun dukker opp hos Aurora, Guro eller Ellen Andrea, så handler det om at hun er en av mormors gamle syklubbeninner. Og hvis det er noen som synes det er pussig at Maren og Martin dukker opp i Ole Alexander-bøkene, så er dette et av de få tilfellene hvor ett og samme navn er brukt om flere personer. Ole Alexander har en tante Maren og en medpasient som, når han er på sykehuset, som heter Martin. Her ser vi nærmere på Aurora og Sokrates-bøkene. Se på den blå kolonnen. Her er det Aurora og Sokrates som er de klare vinnerne. Men to viktige voksenpersoner som ikke kommer ordentlig fram i denne oversikten er pappa Edvard og mamma Marie. Antagelig fordi vi er nær hjemmet, og de kalles gjennomgående mamma og pappa av ungene selv. Vi ser også at når disse to fjerner seg litt fra egen familie som i Guro-bøkene, så brukes egennavnene deres langt mer. Et navn som får mange treff, men som vi tror representerer to personer, er Nusse og mammaen til Nusse. To andre navn som jeg vil kommentere her hos Aurora er Valdemar og Kristine. Hos Aurora er det navnene til Anette og onkel Brandes tvillinger, men i Guro-bøkene refereres det i hovedsak til Guros dukker, som er oppkalt etter de samme tvillingene. Alt henger sammen. Og helt til slutt så skal vi se på Ellen Andrea og Småtassen-bøkene, men da må vi tilbake til oversikten over det hele. For mens de andre seriene har vært mer konsentrerte og har mer konsentrerte og avgrensede kolonner, så ser vi her at det er lilla markeringer nesten over hele linja. Her samles det folk og nær sagt fe fra alle seriene. Fra Lillebror og Knerten-bøkene kjenner vi Forundringspakken eller Ellen Andrea, Siri-mamma eller Lillemamma, og storbror Philip eller pappa Philip som han heter her. Kameratskapet mellom Ellen Andrea og de andre bøkene kommer tydelig til uttrykk med mange forekomster av Sokrates, Guro, Aurora og Morten. Og hvis det ikke hadde vært for den litt ulykksalige feilskrivningen av Georg og Georg, så ville vi ha sett at han har vært med tidligere i en av mormor og de åtte ungene bøkene. Han er ingen tilfeldig person som dukker opp fra intet sånn helt til slutt. En ting til som er påfallende med denne lilla kolonnen er de mange gangene vi ser at det bare er ett treff. Og svaret på det er lista over alle som er blitt invitert i Maren og Georgs bryllup, den store festen i huset i skogen, som er kombinert med mormors 81-årsdag. Her samles de fleste av de vi kjenner gjennom de 47 bøkene til en stor og heidundrende fest. Men helt til slutt, så er det ett navn som dukker opp, som nok er ukjent for de fleste. Og det er Geir. For i Ellen Andrea og Småtassene-bøkene så fortelles det om mormor som ung. At hun forelsket seg i rikmannsgutten Geir. Han som hun ikke fikk gifte seg med, men som hun fikk vesla med. Hun som ble moren til de åtte ungene. Geir var mormors store kjærlighet, og nå hører vi om ham for første gang. Og som en vakker gest så blir Maren og Georgs førstefødte, og mormors første oldebarn hetende Geir, oppkalt etter mormors ungdomskjæreste. Ringen er sluttet.